Altså, det er skummelt å se Martin skrike enn det når du møter heksa på skjermen. Jeg skriker ikke. Jeg vet ikke hva det er. Jeg vet ikke at det er en utøyd tysk fitte heller. Kjøk, du er. Ta av kjøkkenlyset. Det var ikke kjøkkenlyset. Det var ikke kjøkkenlyset. Ta av kjøkkenlyset. Men kan du ta av vaskerommet? Nei, det ble jo så jævlig mørkt. Jeg ser ikke dritt. Ja, ja, men det er jo bra. Så kan ikke du løpe, for du kan ikke se hvor du løper. Åh. Du vet at alt som vi snakker nå blir vært så rikaren, det er vakkert. Hvor er vi med Malin opp da? Må ikke vi ha? Jo, men du ødelegger det på bord. How high do you want it? Hæ? Så skal vi ta ned, vi skal ta ned brightnessen. Sant, den til venstre, den til høyre skal ikke være synlig. Nå ser alle den, nå ser den. Dere ser ikke den nå, bare. Ja, drit. Vi bare kjører den. Ah, fuck this shit, du. Ta av lyset på vaskerommet, herregud. Nei, no, Jesus. Ja, men jeg ser jo rett. Nei, jeg kan gjøre det, greit. Du tar kjøler, du. Ikke vær redd nå. Hvem skal begynne? Skal du begynne? Nei, jeg begynner ikke. Du begynner. Nå skal ikke du være brave her. Nei, men han kommer til å vete da. Meningen er at vi skal skremme alle. Du faen, så hans kompis. Det er dritskult. Det er jo zombies der. Jeg tror ikke lurt at man skremmer. Det er en sånn lyshilden vi har, den er kontroll. Har du spilt den, Matt? Nei, for sure. Matt? Har du spilt den før? Bare rommet mitt. Men du vet ikke hva du skal gjøre? Nei, vi spiller ikke. Ok, bra. Men husk hvert 15. minutt som man lager den rekorden. Ja, det finner du ut da. Kan jeg begynne å ta den? Se på klokken den ender vi ser. Hvor er mobilen min? Ja. Det er så skummelt. Henter du høyrene her? Ellen! Du må komme! Hva skal du gjøre her? Det er bra du vet, du gjør det bra. Men jeg synes det er noe som er høy. Ikke veldig lys? Nei, ok, det er ikke bare det. Ja. Skal du bare ha bra høy? Det er en stedet. Det er stedet. Though it could be part of a larger trend, such as employment, child care, and other social issues facing the African family. Sure. Yeah, come here, boy. Come here. We're having a great time. Nah, we're having a crisis, man. How's your neuro? Yeah, I'm not. Ja, bare fortsette med å fortsette. Nei, jeg skal ikke stille nærme TV-en da. Å faen, liksom. Jeg er rekordig også. Du vet hvordan du lager broadcast. Nei, hvordan du lager den. Fuck, ass. Vil du bare share på noe? Share, og så kan jeg ikke se videoen. Nei. Skal vi si hva man skal gjøre? Ja. Oi, klokken er fortsatt 23.59. Er det noe? Er det der helt i starten? Ja, helt i starten. Jeg liker noe Anders spilte. Ja, faen, nei, det var ikke bra. Oh my god, it's a loop. It's just so sweet. It's closed. You have to find a clue. Nå følger dere gjerne av å spille her. Jeg setter ikke prikk. Oh, shit. Fuck! Oh, shit, nigga. Oh my god. Vi må ha det pain for litt vondt. Ja. Nei. Jo. Nei, jeg har noe. Jeg tenker bare redd når du går hjem. Det er bare når du kommer inn i huset. Du kan aldri føle deg høyere. Så si hjelp når du ligger i senga di og det er mye hjemme. Nei. Er det Andreas? Jeg skal ha det. Ja, bare ikke. Hva var det klur han skulle finne nå da? Med dere.
Fan, du skjelver. Ok! Altså, jeg er pisseredd, men faen, jeg skjelver, ikke da? Skal jeg helt tilbake til annen film, kanskje? Jeg tror vi finner noen clues. Det er en telefon, en radio og en klokke, jeg vet ikke. Prøv å åpne en dør, så er helt gjennom den. Aha. Ja. Men altså, det dunker i den ene døren, man gikk på Jørgjørstad. Nei, ok, så går du tilbake. Nei, men det er ofte sånne ting som trigger ting som skal skje. Men jeg vet ikke, det er ganske snart tilbake. Nei, nå er jeg også. Den vasken, du legger det til moden med. Nå er den åpen. Åh, oh, fuck, det skjer. Oh. Keep on going. So dark, you can't see shit. Det er jo antiklimaktisk, ass. Fy faen. Oh, for fuck's sake, my life. Det er noen inn i den der... You guys scared? Nei, jeg vil ha puta. Nei, nei! Nei, ikke gjør meg puta, for det gjemmer seg bort. Jeg husker det puta. Prøv deg inn på Glimp der. Oh, fuck! Oh, fuck! Kristian, kom til helvete ut her, ok? Gå og sjekk radioen og bilder der, eller noe. Det pleier å trigge sånn her. Se oppe på grønne. Han må ta jakka, det var det funket med i hvert fall. Ja, for fuck sake, hvor nye er det? Vi har ikke kommet solen ut enda. Åh, for faen. Ok, bare for å se det. Jeg tenker ikke best, men kanskje med kjent ny. Det var verre og verre for hver gang. Jeg ser bare bort til det jævla vinduet hele tiden, ass. Jeg venter å se. Ja, jeg tror jeg så en gameplay der hun der kjæringen var i det vinduet. Ikke sier du høyt. Ikke spoil. Jo, det skjer. Ikke spoil. I'll wait forever if you just love me. Det er en tøff en, ass. Åh, bitch. Drugs. It's candy. Så du måtte ta av den. Nei, det er jo ikke. Si den den der. Oi, shit. Oh, yeah. Jeg setter meg der. Kom inn på min kiste. Oi, noen åpner seg bak der. No, senor. Senor, no. Å, han er på gløtt, han er på gløtt. Hæ? Skulle du ha salt? Oh, no. Senor, no. She was in the bathroom. Just keep on going. Da vi hører på recordingen nå at Kristian sitter og skrur. Han blir så kompå. Jeg skal bli skjert! It's getting worse. It's getting worse. Det er babyen. Jeg har ikke gjort naken av bildene. Åh, oh, fuck. Hello. Hello. Shit. Er det hun? Turn away for that. Nei, gå bort så. Og så går du tilbake. Gå bort da. Helt på. Gå bort. Do it. Sure. Hun vil. Kjør inn sprekken din. Opp døren. I think she's kind of horny. Hører du ikke at det er en baby som gråter der inne? Løp inn! Det er en baby, for faen! Ok, bare power through. Gjør en gang igjen. Nei, fuck! Oh my god! Vær sur deg! Nei,
Nei, for faen, du. Kanskje du var sånn. Gå inn og åpne den døren. Jeg sverger den stemningen der i går. Jeg trodde det var... Nei, ok, pause. Jeg trodde det var dama som Andrea sa det på rommet ditt, altså. Jeg hørte det. Jeg sa det på rommet ditt i går. Men så innså du at det ikke stemmer at du stemmer. Wow. Jeg nekter å spille. Det er klokken, men den virker ikke tidligere. Jeg har en gammel deg. Ja, det er sant. Men, ja, se! For all del! Bare hold opp, så dør den ikke. Og så rymper bare. Det var rett og koselig. Så rymper bare. Det er lommelukt der. It's a present for you. Ja. Den trenger du. Åh, bra! Det er snur med noe. Det er et speil der. Det er et speil der. Åh, oh, flott. Har hun stått bak? Se en scen i speilet. Oh my god. Åh, oh, no, senor. Det er så sur. Kjør ut spekken. Åh, fy faen! Døren. Ok, start, og så ser vi broadcast. Nei, recording.